Her er vi da i Lommedalen på Spenst. Det er en fin gjeng fra Menyrken. En fin søndag. Gå litt gakkak her nå. Få i gang rumpa. Bare fortsett tilbake. Dere stopper opp, dere. Hører litt sånn okking og akking. Det liker en trener. Det er deilig. Skal helt bortover nå. Går det bra, Jørgen? Hæ? En fin søndag? Det er bra jobba! Helt bort nå! Helt bort! Her har vi da laglederen på Menyrken. Det er ganske beroligende for meg å se at du leder av. Så her har vi alternativ for de som gjør det. Funker det, ja? Du kjenner den? Funker det. Fokus på riktig holdning på ryggen. Stabilisere. Vi kjører 20 stykker til før dere får pause. Og tenk nå at det skal være Viktig å ta med. Det er bra jobba. Stabilisert. Herlig jobba, dere! Går det bra, Jørgen? Kristin, du lever! Tommel opp! Ikke ennå. Eddie, det er gøy! Kjenner du nå? Kristian, lever du? Takk for arbeid og moro samtidig.